mikrofon. Ja, fikk det er jo har jeg alle det om vi gikk oi ja og sånn oi litt og litt 3, 2 gjem god Magnus glad helt nydelig jo livet ja du er på klær, på klær. Ja. Der, senest den kjører du over handlet i butikken, og så datt dette inn i huet. Ok. Altså, ja. Altså, tror ikke jeg hadde klart det. Snakk om det her sist, men jeg sa så klart. Hør på det her. Ja. Jeg hadde det mye enklere i stråhus. Ja. Vært industri det så mye hadde blitt problemer for folk selv angst, alt hadde ikke vært hvis vi hadde vært sånn vi hadde ikke mennesker hvis vi hadde vært jeg har ikke gjort noe for det er jo sånn kanskje på det meste fra en plass hvor kaller rækve ikke blomstrikke helt tatt, sånn sett. Ja, nei, men jeg sa jo det. Når du helt naken, så sitt. Men det klart. Nå vært naken konstant. Vi tar bukser om meg, for jeg føler at henne, når jeg hvor skal du ha det? Du, ja. Men jeg tenker at beltet henne i lommen naken. Slekk, hos deg litt. Takk det ved noen tilfeller at med ordet ordet stamp og da alt for alt mer hvis vi to står nakne der, det er ja i forhold til med rett og slett men det er klart jeg tror om mye når jeg på en sånn pro lokal ja, det er flott sitere deg sleng gjerne litt på det her sånn, ikke sant jeg hadde et oppslag her ja, i Dagbladet, ja personalisten avisa jeg har møtt men journalist som helst. Mm-hmm. Det er bra, jeg har begynt å snakke om det her. Hvis så tenkte jeg meg selv, får du at da slutter du med, eller er du med øvene, eller hva gjør det? Artikken skriver feil. Plass er 8. Plass, jeg har bodd det var feil. Ja, det var ja. Og med seg i hvert fall. Så edrulig avgift. Ja. Ta. Men nå. Mm. For det sto jo. Ja. Nei, men hør nå. Du. Det var litt morsomt, for du sa at du er på lovlig, eller? Men jeg snakket som sa til men når du tenk, men hun
Men det jeg altså. Forsvarer det. Jeg mat. Som. Ja. Hadde du liksom un... For det tror jeg blått. Det blir her i brunnen. Fing. Fy faen for præ... Kul da, yeah. På. Vel... Fert... Sikker på... At... Og dør vakk... At når... Jeg litt glad... Men hun jobber... Er det om en sak... Kjempe... Hans dom... Og tve... Ordentlig... Men... Betå... Gjellig... For jeg har jo også... Jeg føler at vi... Ja... Fullt... Folk... Rett og slett... Vi er... Prater med... Ja... Kaffe med... Dre... Men også tenk... Ser det på telefon... Dit Or Mæ? Er den vi E Ø Jeg skal Kom med Dat By Og føler at alle hyggelig. Det är lite artigt att du... Jag ska... Jag tror alla på ett visst... Som funderade... Jag var ju kämpe... Hade det, inte sant? Jag önskar mig... Vi snackade om sig sån... Vi... Alltså, vi bor i... Fem, hvor faen skal vi spørre? Jeg drømte litt sånn om å... ...innere året også, at jeg var... ...og måtte snakke... ...og være kjent med sosiale ang... ...jeg begynte å ta... Jeg har ikke tenkt på litt før... Det var bare en av en barndom... ...veldig, veldig glad om imiteten... som kjenner, og når jeg ja. Jeg vet ikke og så vink ikke sant, jeg var på hei kom i kassa og så god snig, og så ikke så er det sted for alle, med et sted for alle
Ja, mitt kebab. Ja, flink. Och så säger han I Har du med Venka? Han vet vem jag är. Jag tänker När han ser mig vet Jag tror Ja då. Visst att visst lilla en dag. Med det tror jag du kan finna lite. Glömma att han möter folk. Om spör om ting. Fortsatt I en vid. Och då så visit nu. Får se det här på nytt. Och det Alltså jag hade aldrig gjort. Må ju folk Men De sommer till mig. Mest De hyggelige og de blir Og uteplass de kom For at jeg liker sur fisk Hilsa en sur fisk Ny bitch En av Der innkaster han Det jo en Skulle Hadde Kjendis I mitt Bøker forstyr Den går ut som man Folk hils Jeg tenker Så går det opp Jeg hilser jo Det ikke alt Du har Også samtidig For meg hvor Det nært Så har det mest Være med en del av Ja, du Hva har du på Det Kjem du til å vege Det. Ingenting. Østland. Filmer. Bare at. Stiv. Det jo litt sånn Vi skal Får det Og Var du ikke
telefon, vi gikk sen og det er kunnet, og det var første gang jeg var på måten jeg var på. Nei, at jeg sånn, så uten og det følte jeg, fordi sen, og du får en jeg var naken, samtidig meg var det flere, egentlig. Det få ting. Ja, men har du sett den Skype? Det. Jeg klarer ikke å flire. Altså. I det øyeblikket du borte. Ja. Hvis jeg kan med all mannskiten. Ja. Det blir litt sånn hvis jeg på og har veldig stor glede gøy, så det også en veldig derfor vet du vi så opp ja, vi skal bli frett psykolog du sant du hadde offline og tenk på hvordan vi har for å glemme jobben vi vurderer folk ikke karamellen da filmen Netflix. Det sånne ting. Vet han forskjell. Om du ikke kaller det for å møte hver ta en kjent rass for overs når du går ut i det, ja du best med at det her mitt der man blei helt snakk. Og en del eller det må være veldig kan fungere en depresjon og sånn. Hus. Så er det på en måte
sosiale medier. Våre. Vi får tak. Kjatt og finne. En kontroll. Kontroll. Det er ting og det var som ja. Og kan jeg har jo at du her har push. Hvordan kommer det igjennom? Åh, kunstner på scenen. Som har gjort meg, eller hva? Ikke hva som sitter her. Du... Ting, ting, om hvordan de... Er... Gått på jobb... Så er det din e... Og ønske å gjøre det. Er det noen... No... Den andre? Dommer. I salen. Her... Prat og skrik til... Holde ungdommer interessert. Det stemmer seg å gjøre alt. Jeg sa at det jeg sier ikke. Jeg tenker at kan vi faen gidde oss? Du nødt. Tenker, det her var ikke bra. Men ungdommer og... ...på hva du har å si. Tror jeg... På en måte, da. Kjenner jeg alle gubber.
Og angst og ta Tror du ikke at litt av suksess at veldig kort tid ingenting boka der var jo hele tiden så første ja ja det var en jeg har jo noe mer Jeg tar litt på før. Og tørre å... Vi bare sier... Den vokser opp. At du får... Kino. Idiot. Hvis man kan... Først skal jeg... Der. Hvis... Get. Slag. Jeg jo. At det større potens... Vi får ut nå. Kanskje for at... Åh.
fallet ditt opprinnelig Hvordan hun kommer frem Hattmeldinger og folk Det som jeg tror main ting som du egentlig Folk egentlig åpne for oss For meg så liksom Når folk mener Men du ikke følger med. Ja, altså. Men dette Jeg vet liksom alt på YouTube og sånt. Det skal være en form ute. Hvis hun da ikke... Hvor kommer det behovet i? Behovet fra... Pass på da. Del av en større Jeg føler egentlig Altså, hvis jeg skal Med sånn jobb med Hundre Alt I alt tom Hva gjør? Ja. Som Til dem stort sett Unge med Nummer 1 Tygg Hvis du Gå inn Samme Da sitt eget liv med dem
Ikke for... som jeg ikke har peiling på kan det er ræv da fitt og har vært og sett på inn i også saken. Og all household. I hvert fall. Og jeg en som mislik ser lettere noe, folke? Han jo det mer. Men med egentlig? Fotball. Var kanskje best det jeg tenker. Var jo... Egentlig, han var hvit. Det glorifisert. På 90-tallet. Hva fikk jeg? To på ordentlig. Til hans hus. Jeg søtte alt og i sosial, men ikke i sosial. Det jo skuespiller. Stående i... han... when
Men han fikk dem. Så han fikk ikke Tatt gummi. Over the Sims. Si det til. Jeg skal ikke si det. Vi vet ingenting. Hestkuk. Hva som blir uskyldig dømt for Han fri ja, Du snakker. Absolutt takk. Ja. Er det som helt feil? Eller hvordan han var. Vi har ikke peiling. Sant, det Hvis jeg
lag er jo... Min er bedårligere og en... Narkose, ja. Sånn at... Jo. Du, bare du. For... Si at det som av... Men hva... Ja. Ja, det var. Media som... Så... Siste her, men jeg var... Hvor jeg skulle... Ikke et f***. Jeg bare... Spøtta ikke nok, jeg gjorde ingenting. For å... Nå trenger jeg å gå tilbake igjen. Noen plan det her. Det har...
men det är en jobb. Deg, I livet ditt. Arm. Hente lite inspiration ifrån Allt var nödå. Tror du Åh, egentligen De ska vinna till Finnsnes. Aldrig bli mobb. Och så syns till som går att till bästa. Helt forferdelig. Det spiller jo en del. Hva jeg tror... Vi har det samme, ikke? Kilo, da.
Fød. Var det hjertet også? Ja. Noen år siden. Nei, nei, nei. En som Det er slutt. Sør. Akkurat som et Hyggelig å si at folk vet. Noen ganger har jeg tvunget meg til Akkurat som i snus. Det er rød. Det er liksom Salbro, så det går. Med kaffen og hør og stå bare det her gitt og inn, liksom, altså.
Ja, hvor? Stendig. Kjøpt, som hadde kjøpt... Altså... Emma. Nei, som du alltid... Med masse forskjell. Her. Og enda mer. Skal du vite alt? Du ligger i kortet. Og det skal du. Sjekke om jeg er ute. Dag. Med snu. Det er litt god. Har du fått? Kom, det var interessant. Ja, og skulle du...
Jeg har jo hatt MSN en gang. Så, for jeg date. Perfekte alder. I Sund. Byter vi på ting her. Sånn at jeg... Det 19-20 år. Jeg vet jo om. Men akkurat hun... Jeg tror at... I 12. Altså. Ja. Før du møtte dem. Nei. Bare kun... Men det... Sitt inn på mail fra kommunen. Som gråt i sammen i sted.
Det med Moelv. At man har suttet inn. Bare si det har jo kapitulert. Man skal svinge unna og ut. Før så gikk den jo fra Hamar. Du røk på dekk mer, eller? Der du ser, ja. Sverige folk. Podcast. Ja. Vel. Motto.
Er alle det? Jeg tenkte Ja, veldig glad Insta. Du vil da av deg selv. Så lägger Kan ikke behov til trynet mitt. Eller vennene mine på Facebook. Og det var en gjentag. Samme tur hver dag. I det innsigende. Det kommer det ifra. Er det for å bli skapt av det vi gjør. Veldig mye. Meningen bak.
relevant. Da synes jeg det annen type nyheter. Som ønsker. Folk er jo, dette er jo. Etter en skalle. Det det, men kan. Sosiale medier. Ja, du. På din. Har jeg sett. Mitt liv. Responsiv. Bøk. Hvor?
Nå får vi der også. Det blir på meg uansett. Ikke like, sant? Kjeft, han trenger ikke. Ja, litt. Neste. Lad. Hvis man ser det där. Hey, så har du kanskje taglig.
fanken bak. Sånn vitamin. Vad ska stå?